Ja, hendelser nedenfor til Islamnets diskusjon vedrørende avslag om å danne studentforening ved Universitetet i Oslo. Meget interessant lesning der Islamnet dels påpeker at de andre muslimske studentorganisasjonene faktisk mener det samme som Islamnet om viktige spørsmål, og dels understreker at det mener egentlig svært mange andre muslimske organisasjoner også, eksempelvis om dødsstraff for konvertering, blasfemi og homofili, og om kjønnssegregering ved møtevirksomhet. Islamnet sier altså i klartekst at de sier det alle andre mener. Er det det Islamnet mener når organisasjonen hevder at den blir misforstått hele tiden?